Hei alle sammen. Jeg her på kontoret til Andreas Prins I dag, fordi vi skal tildele han status som meritert underviser. Og Andreas, han har vært professor I systemutvikling ved UiA, og da tidligere HiA, siden 2003. Han har en PhD I informatikk fra Humboldt University I 1990. Han var instituttleder ved Institutt for IKT I perioden fra 2007 til 2015. Han visedekan for forskning ved Tech Real fra 2016, og han har også ledet Senter for e-helse ved UiA fra 2017 til 2019. Og han har deltatt I en rekke utdanningsfaglige prosjekter som har fått finansiering både internt og eksternt. Og en rekke publikasjoner relatert til undervisning, undervisningsmiljø og didaktikk. Og I tillegg så har han også hele 12 publikasjoner som han har skrevet sammen med studenter på bachelor- og masternivå. Og så han har en god og lang bakgrunn og vært opptatt av undervisning I lang tid. Og så det sånn at søkerne til meriteringsordningen de bedømmes etter 4 hovedkriterier. Og det fokus på studentenes læring, en klar utvikling over tid, en forskende tilnærming, en kollegial holdning og erfaringsdeling. Og bedømmelseskomiteen da, som har vurdert Andreas sitt profileringsdokument, sier det at sammen med vedleggene han har levert, så dokumenterer han tydelig at han svært god når det gjelder alle disse 4 hovedkriteriene. Komiteen valgte derfor å invitere Prins til et komplementerende intervju for å kvalitetssikre søknaden. Her ble Andreas stilt utfyllende spørsmål til de 4 kategoriene, og han presenterte en grundig og systematisk gjennomgang av sin søknad og svarte godt og utfyllende på spørsmål fra komiteen. Så komiteen anbefaler da at Andreas Prins blir meritert underviser ved Universitetet I Agder, og den anbefalingen var enstemmig I komiteen. Så vedtok universitetsstyret I sitt møte den 12. oktober 2022 å følge anbefalingen til bedømmelseskomiteen og tildele Andreas Prins status som meritert underviser. Så da skal du få et lite diplom. Gratulerer, Andreas. Det vel fortjent, synes jeg. Så vær så god. Og så håper vi at du vil bidra til utvikling av undervisning på universitetet med din erfaring og kompetanse videre. Så gratulerer igjen. Ja, tusen takk. Altså jeg må si det sånn, jeg liker det veldig at jeg får den her, og så jeg føler det sånn, egentlig en viktig sak for, ikke bare for meg, men også for universitetet, fordi vi må jo komme videre med det som vi jobber med undervisning. Og det for meg var det egentlig en viktig sak, ikke bare at det en utvikling for meg, men også for hele universitetet. Og jeg føler at vi også, vi har et stykke å gå med den ordning her, spesielt at vi får flere inn I den prosessen. Altså, I år hadde vi 5 søkere, og jeg tror vi må ha minimum 15 I neste runde. Det satser vi på. Tusen takk.